I forrige video så kjørte vi på med tank, vi kjørte med Sarjan. I videoen her skal vi ta oss og nørde litt i DPS. Men før vi tar oss og gjør det, så må du huske å legge en stor tommel opp i videoen her. Hvis ikke, så skal jeg love deg det at du kommer til å aldri vinne en eneste Overwatch match igjen. Selvfølgelig så har vi med Apekat og Genji. Det veldig mange som kjører på med Genji. I don't know why. Men det var jævlig mange som skulle prøve dere karakteren her også. Ok. Ikke kom hit. Det kan bare riti. Back it off. Og da får vi siste skudd på annen. Nope, we don't. Så var jeg ikke noe framme greia der heller. Jeg merker jeg begynner å fokusere litt mer på den her, ass. Virkelig. Skal vi se om jeg får peek out her da. Ok, tanken er såpass langt fram. Prøver å gå litt back litt av og komme litt på avstand her. Jeg orker ikke å være så nærme, men det som er greia at da får jeg apekatten brygge min gang. Den er fin. Kom igjen. Nei! Kødde du? Er du seriøs? Og så har vi den lucky arrows hadde han så. Så dør den der, vet du. Han prøvde selvfølgelig å ta ut han der fyren der. Utrolig nok så har ikke på en måte Winston vært så mye plage for meg ennå, egentlig. Noe som egentlig er ganske deilig. Jeg hater om Winston Bryggen. Ja, kom igjen, Mara. Kom hit. Kjører bare den egentlig bare for å få ut det der Winston her. Kom igjen nå. Det er attraktiva. I love ya. Også veldig. Nei, også. Du kødde med trynet mitt. Kødde du. Men jeg kan jo selvfølgelig ikke stå og se på at mine teammates døve. Så derfor kjører jeg på med Reaper. Selvfølgelig går counteren Twins med en gang. Skulle ha gått det litt tidlig for å være helt ærlig. Men vi får se på hvordan utspillet blir her nå i hvert fall. Skal vi se om vi klarer i alle fall å smekke en litt på baken. Nei, også bruker en ult ut. Det er bare recharge dem, for å si sånn. Ja, kom til meg da. Eller ikke kom til meg i det hele tatt, det går helt fint. Eller så kan alle sammen resten bare... Hva er det der for noe? Hvor er apekatten? Apekatten er der. Han er lav. Kom igjen nå. Jeg vet at healen er på. I know. Og så apekatt neste. Og så apekatt neste. Kom hit, apekatt! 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 Anna! Kom hit nå! Den er stygg. Den er stygg. Jeg ber ut. Jeg orker ikke lenger. Jeg gidder ikke. Kom igjen nå. Ta ut den der. Har vi resten time? Det er dumt om jeg bruker waiten for å være deilig, ass. Det er jævlig dumt. Jævlig dumt også, faktisk. Men han der får jo særlig seal hele tiden. Han der hoggen der, han dør jo ikke. Altså, jeg skjønner ikke at idiot er det som putter 700 HP på en jævla stor gris, og han har et selfie. Det er faktisk sykt å gjøre, spesielt når han også har hook, som er støkt. Hei. Altså, de er jo på 98 meter. De er 2 meter unna liksom på å få den. Hva skal jeg si? Få payloaden helt inn på tredje pointet. Men altså, what can I do? De har jo basically fått payloaden inn på tredje pointet. Så det som jeg håper på nå, det som er min plan her nå, er å kjøre på med Sombra her nå i attack. Jeg har sett at Sombra er en seriøs livsfarlig karakter når du kan spille Sombra. Og jeg synes i alle fall det er dritartig å spille Sombra. Så jeg håper virkelig de kjører på med en ball. Håper de kjører på med Winston. Håper de kjører på med Reinhardt. Et eller annet som i alle fall gir meg store fordeler. Og hvis du enda ikke har liket videoen her, hva driver du på med du da? Kan du slutte å se på telefonen? Kan du se på videoen her? Kom igjen da!
Ta så takke videoen. Jeg lurer på om jeg skal vi ta oss kjøre den opp, eller skal vi ta oss gjøre det? Skal vi ta og gjøre det? Kom igjen nå, nylig, den fin. Og så Reaperen. Hvor var den da? Hvor var den da? Han bailet han, ja. Nei, nei, nei. Får du ikke lov til? Let's go, let's freaking go. Takk, Anna. Thank you so much, eh? Thank you so much. Kom igjen nå, Genji, bruk ulten din. Bruk ulten din. Jeg venter bare på en ult, Genji. Jeg venter bare på en ult. Jeg venter bare på en ult, Genji. Og så har han med seg Mercy. Du kødd, eller? Ja, ok, han venter på meg, ja. Det greit. Ok. Få med han da, få med han da. Let's go, let's go, let's go. Let's go, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Så får du slipe nå, vet du. Kom igjen nå. Ta meg, ta meg, nylig. Ok, vet du hva, det tok så lang tid. Jeg ventet bare på liksom Genji-bladen her. Jeg ventet på alt jeg ventet på. Men det var selvfølgelig, han ventet på meg, så det var litt sånn. Det er derfor jeg skulle ha kommunisert også når jeg spilte det her også. Men hvorfor går de opp der? Jeg skjønner ikke hva, why? Prøv meg, følg meg nå. Prøv å ta ut solen her nå. For heal, for i meg så er det med en gang. Jesus. Jeg får ikke lov til. Jeg er apekatten igjen. Apekatten igjen, nydelig. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Nydelig. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Herlig. Å mora, å mora, å mora, å mora. Sweet, let's go, se bare. Let's freaking go, that was nice. Det var veldig, veldig nice. De er jo ganske close quarters nå, altså nå er jo på en måte veldig mye nærfight her. Så, hvordan Farah blir her? Mercy? I thought we were gonna get the Mercy, you're so weak! Nei! Og så jeg den der kødde med meg. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, ikke feel, thank you. Sweet. Fuck han nå, fuck han nå, det er han, nydelig. Hvordan neste? Nei, er du morsom eller? Kom tilbake, kom tilbake, kom tilbake, kom tilbake, kom tilbake, kom tilbake. Også Mercy, Mercy neste, Mercy neste. Nydelig. Kom igjen diva, kjør nå, kjør nå. Nei, også har jeg tilpasset den der. Jeg er så dum, jeg er så dum, jeg er så dum, jeg er så dum. Jeg er så dum, jeg er så dum. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Takk, Mercy. Takk, Mercy. Jeg elsker deg. Jeg elsker Mercy. Nei. Nobody's moving the payload. I am. Mercy, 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 Mercy. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Sweet. Også kommer det å komme en ult her nå. 100%. Det er liksom hver gang, ass. Ta den der grisen nå, ta den grisen. Jeg er så close. Jeg er så close. Jeg er så close. Jeg skjønner ikke hvordan jeg alle lager 39 kills og 19.000 damage. Virkelig, fy flate, for en jævlig morsom match. Altså, fy flate, jeg har seriøst ikke ord. For det er digge å spille sånn bra. Jævlig artig, jeg digger det. Så jeg må si tusen takk for å stå på videoen her. Hvis du likte den, så legger jeg en stor tommel opp på videoen her. Ta oss kjøremens en gang. Abonner på kanalen hvis du heller ikke gjort det. Så får du ha en fantastisk fin av videre. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.